et land hvor selve dronningen sier at hun feminist. Hvem i all verden kunne drømme om at vi kunne få en president som sier «You can grab them by the pussy!» Gratulerer med dagen. I dag skal jeg snakke på vegne av hver enkelt kvinne. Kvinne et bilde for mødre, døtre, venn og mange flere. Vi symbol for frihet, kjærlighet, omsorg og godhet. Rihanna, Nora fra Skam og John Lennon igjennom samme person. Det henne. For å bli like anerkjent, for å bli like verdsatt som menn, så må vi gjøre jobben dobbelt så bra. Heldigvis for oss det drittlett. Jeg gifta meg tidlig for Oscar Vestnar til å trylle meg følsom forelska og rar. Og vi sang, tenk at det vokser blomster i en steinrøs. Ja, tenk hva slike små ting har å si. Bruk for kompostkvern og hansker og sag. Så nå synger jeg, tenk at det vokser krokus på et rasshøl. Ja, tenk hva slike små ting har å si. En applaus. Kvinnefrigjøringen får på den ene side skylden for mange menns impotens. På den andre side påstås det at den økende mengde voldtekter skyldes kvinnenes opprør eller mannshat. Hvis det bare skrives hva jeg sier, for eksempel, så lekker kjole du har. Oi, de leser det jeg skriver, så tror de at jeg sier at hun har en lekker kjole. Men det gjør jeg jo ikke. I FN så får jeg en uke, ja. Men her i Oslo så har det vært sånn i mange år at de har ringt liksom og sagt «Du, vi har 20 minutters pause, du kan du komme og fortelle om helsetikken, for det er så moro». Det vi skal tenke på og sitte igjen med er at vi skal være mer rampete hos deg, sånn som du var i det møtet med de gutta. Det tror jeg en god start. Og så er det to kvinner som ingen kan målvinne, men jeg klarer det! I give Buddhist up to the free.